spørsmål fra en seer på Panorama omhandler en miljøsak som det er stort engasjement for i nye Molde kommune. Planene om avfallsdeponi på Rausan, rettet mot, mot ordfører. Hva er kommunens holdning til disse planene, og i hvilken grad står de i konflikt med det å kunne kalle seg en miljøkommune? Molde kommune har ikke noen oppfatninger om planene på Rausan, men vi følger jo utviklingen ganske nøye. Dette er jo en voldsom konfliktsak i Nesset, og ikke minst i også tilliggende kommuner. Sunndal er jo en av dem, Tingvoll, Hjemnes selvfølgelig. Men her har vi jo en sånn klassisk avveining. Da, på den ene siden så hevder jo initiativtakerne her at de ivaretar nå sirkulær økonomi, gjenvinning, avfall som ressurs. Så det er jo det ene perspektivet, og så er jo det andre perspektivet, redselen for farlig avfall, hvor farlig er det, hva slags avrenning får du til fjorden, og konsekvensene i forhold til en fjord som allerede, ja, historisk har jo vært veldig belastet, hvor Hydro og Sunndal har jo vært den store synderen hvis vi går tilbake i tid, sammen med da, det gamle gruveanlegget på Rausan. Men Molde kommune har ikke behandlet det. Jeg vet at vi har blitt utfordret. Det er ikke første gang jeg får spørsmålet. Jeg antar at når den endelige behandlingen skal skje nesten, at vi også kommer til å ha en høringsuttalelse på det. Men vi vil avvente nå egentlig de endelige dokumentasjonene. Vi så jo konsekvensutredningene og risiko- og sårbarhetsanalysen som bæremesteren Rausan la frem. Jeg synes jo det var et ganske imponerende arbeid, men jeg ser jo det at fagfolka mener at det har klare mangler på en del områder. Og forløpig så får vi bare se hva som skjer på den endelige dokumentasjonen. Det skjer jo fortsatt et utredningsarbeid. Det var ganske politisk, hva er det? Jo, jeg tenkte litt på hvor sånn direkte jeg skulle være tilbake i responsen, men du sto her og nevnte miljøplanen til Nesse vedtatt i 2011, og vi står overfor at vi skal få en ny storkommune. Du har redegjort for kommunens syn, men hadde det vært mulig å vært mer aktivt inne i det her, ettersom det her blir en del av nye Molde kommune? Det kunne vi sikkert ha vært, men samtidig så har vi respekt for at Nesset kommune er fortsatt Nesset kommune, og de har sine folkevalgte som skal gjøre de oppgavene som de er delegert gjennom til kommunelov. Og da mener jeg fortsatt at Molde kommune, vi er en nabokommune, og fra 2020 så har vi et fellesskap. Og så vil vi nok nettopp følge nøye med, fordi det blir jo en del av Molde kommune fra 2020. Men foreløpig så tror jeg vi skal være ganske stringente i forhold til rollefordelingen her. Da har vi